President, Statens pensjonsfond eies av det norske folk. Fondet bidrar til at både dagens og fremtidige generasjoner kan nyte godt av vår felles pensjonsformue. I år har vi virkelig sett verdien av fondet, og verdien av at vi i gode tider har brukt mindre enn 3% av det. Vi har innenfor handlingsregelens rammer kunnet bruke av fondet for å sikre arbeidsplasser og sikre at helsetjenesten og kommunene har tilstrekkelig kapasitet til å håndtere pandemien. Dette uten at det går på bekostning av andre viktige tjenester de leverer til folk over hele landet. Få andre land er forunt å ha et slikt handlingsrom. Forvaltningen av statspensjonsfond må derfor være god og langsiktig. De årlige fondsmeldingene bidrar til åpenhet og debatt, og til å skape tillit til måten vår felles sparepenger forvaltes på. I fjor passerte markedsverdien av statspensjonsfond utlån for første gang 10 000 milliarder kroner. Men erfaringene fra 2020 viser at vi må være forberedt på betydelig uro i finansmarkedene og svingninger i fondets verdi. President, komiteens innstilling viser bred støtte til strategien og rammeverket for fondet. Det er jeg glad for. Særlig viktig er den brede politiske enigheten om fondets finansielle formål. Dersom fondet pålegges andre målsetninger, kan dette svekke fondets evne til å finansiere velferd både i dag og fremover. Investeringsstrategien for Statens pensjonsfond har utviklet seg over tid. Den er basert på kunnskap, grundige vurderinger, praktiske erfaringer. I årets melding ble det lagt opp til enkelte endringer i Statens pensjonsfond utland. For bedre å representere verdiskapingen i børsnoterte selskaper globalt, justeres Europa-andelen i fondets aksjeindeks noe ned, mens Nord-Amerika økes tilsvarende. Klimaendringer vil påvirke den globale økonomien i tiden fremover. Kunnskapen om hvordan investorer bør håndtere klimarisiko er i stadig utvikling. Norges Bank må derfor fortsette å styrke arbeidet på dette området. Arbeidet med klimarisiko er noe vi vil komme tilbake til i fondsmeldingen til våren. Kravet til intensjon om børsnotering ved investeringer i unoterte selskap videreføres. Samtidig styrker vi reguleringen i mandatet av slike investeringer. President, Folketrygdfondet har gitt råd om endringer i mandatet for Statens pensjonsfond Norge, fordi eierandelene i norske selskaper over tid er blitt høye. Vi mener denne utfordringen bør løses med uttak fra Statens pensjonsfond Norge. Regjeringen vil arbeide videre med utformingen av slikt uttak og komme tilbake til Stortinget. President, innenfor den finansielle målsettingen fra Statens pensjonsfond skal den forvaltes ansvarlig. Gjennom dialog og stemmegivning fremmer vi langsiktig verdiskaping og bærekraft i selskapene der fondet er investert. I tillegg har vi etiske retningslinjer som det er stor oppmerksomhet om. Det er samtidig bred enighet om at utelukkelse bør begrenses til de mest alvorlige normbruddene. Siden de etiske retningslinjene ble innført, har fondet vokst og verden endret seg. I 2019 satte regjeringen derfor ned et utvalg for å gjennomgå retningslinjene. Regjeringen vil komme tilbake med sine vurderinger i denne saken i fondsmeldingen til våren. Etikkutvalgets utredning, høringsinnspillene og også innspillene fra Stortinget i innstillingen vil bli tatt med i den videre vurderingen. Til slutt, president, de årlige fondsmeldingene drøfter forvaltningen av våre felles sparepenger. Flere regjeringer og Storting har bidratt til å utforme strategien for fondet. Dette skal vi bygge videre på. Åpenhet og bred forankring er viktig for at vi skal kunne holde fast ved den langsiktige investeringsstrategien, også i urolige tider. Det åpnes opp for replikkordskifte, og første replikant er Svein Roald Hansen, deretter Kari Elisabeth Kaski. Hansen? President, når finansministeren i meldingen fant grunnlag for å skrive at de rammene for de miljørelaterte mandatene for unotert infrastruktur ikke er utformet med hensikt på å legge føring på at fondet skal, men kan,
Forstår han at det kan oppfattes som en slags omkamp? For dette var vel ikke det som departementet var mest begeistret for da Stortinget la de føringene. Statsråd Sanner. President, begeistringen i departementet, det er ikke jeg kjent med, fordi at jeg var ikke finansminister på den tiden. Men det er klart at i mange av disse spørsmålene så er det diskusjoner mellom regjering og storting, mellom partiene i Stortinget, ulike fagmiljøer og også organisasjonslivet. Det mener jeg er bra. Jeg synes det er en styrke at vi har åpen debatt og diskusjon rundt forvaltningen og hvilke rammeverk som skal være. Men når man har brukt formulering kan, så forstår jeg i hvert fall ikke det som noe omkamp. Og det er ikke ment sånn, i hvert fall ikke fra min side og fra regjeringens side. Dette handler om at dette er et rammeverk og skal bidra til at de kan investere. Og så har Norges Bank vært tydelig nå på at de bygger opp denne kompetansen og at de tilnærmer seg dette markedet gradvis. Det er mange aktører i det. Jeg føler meg trygg på at Norges Bank og NBIM kommer til å følge opp dette på en tillitsvekkende måte. Neste replikant er Kari Elisabeth Kaski. Kaski. President, jeg vil takke for statsrådens innlegg, og det kan skyldes at hodet mitt er litt trøtt etter gårsdagen, og at jeg overså noe, men jeg klarte ikke å høre at statsråden kom inn på tematikken knyttet til forhåndsfiltrering. Og komiteen ber jo eksplisitt i innstillingen her om at departementet gjør en vurdering av risikobasert forhåndsfiltrering som virkemiddel når fondet skal gå inn i markeder med avvikende normer og der hvor det er vanskelig å få tilstrekkelig informasjon om selskapene. Dette har jo også vært anbefalt av et egentlig ganske bredt og representativ utvalg av høringsinstanser. Vi hadde flere av de på høring i komiteen, men også til høringer til etikkutvalget, så kom det jo inn høringsuttalelser som anbefalte det fra alt fra LO til Røde Kors til KLP. Så dette er det stor interesse rundt, og jeg hører gjerne statsrådens vurderinger og tanker rundt det. Statsråd Sanner. Ja, president, jeg tror nok ikke representanten gikk glipp av noe knyttet til denne problemstillingen konkret, for jeg kommenterte ikke den direkte. Og det har sammenheng med at dette har ikke vært en problemstilling som er diskutert, vurdert i den fondsmeldingen som nå er til behandling. Men jeg kommenterte det indirekte. Ved at jeg uttrykte at etikkutvalgets utredning, høringsuttalelsene og Stortingets innstilling vil være bidrag inn i våre videre vurderinger. Jeg tror nok at en slik forhåndsfiltrering vil ha noen problematiske sider ved seg, og at det kanskje også kan skape en form for falsk trygghet, selv om jeg forstår også veldig godt tanken bak det, og derfor vil selvsagt Finansdepartementet vurdere dette spørsmålet nøye og komme tilbake til Stortinget slik komiteen ønsker. Kaske? Det synes jeg er positivt, president, og jeg tror at det er viktig å faktisk være tydelig på at det ikke er noen enkel løsning som så gjør at man ikke trenger å følge nøye med på selskapene man er investert i og ha en oppsyn på porteføljen der. Det vil det fortsatt være behov for, men det kan være i hvert fall basert på de erfaringene som andre investorer også institusjonelle gjør seg et viktig bidrag for å sikre en portefølje som er mer i tråd med det vi vil anse som etiske normer. Grunnen til at jeg likevel er opptatt av nettopp departementets oppfølging av det, er at utvalget som så på etikkerådet og de etiske retningslinjene her, la det på mange måter bort og har ikke anbefalt det. Og derfor så tenker jeg at det er viktig at departementet kommer tilbake til Stortinget med en selvstendig vurdering av det, sånn som også komiteen ber om. Statsråd Sanner. Ja, president, det er jo mange utfordringer også knyttet til det å gå inn i fremvoksende markeder. Vi er opptatt av åpenhet
Vi er opptatt av det institusjonelle. Så det er mange problemstillinger her vi er nødt til å vurdere i det videre oppfølgingsarbeidet, og da vil vi selvsagt også følge opp det som komiteen skriver i innstillingen.